Er det din jobb å si til representanter liksom, ta ord iblant med noe som gjør at det kommer? Prøv å være, liksom, bygge litt opp under aktiviteten, ja. Prøv å være litt sånn hyggelig og... Mm. Ja. Få det til å se ut som om dere jobber i hvert fall. Ja, og jeg er jo opptatt av hvordan de ser ut når de er i salen og sånn, og det er klart det. Det var litt ordentlig. Ja. Gir du ros hvis noen har fine sko? Det kan tenkes. Åh, mener du det? Hva sier du da? Det kan tenkes. Hva jeg sier når jeg gir ros for fine sko, så fine sko det. Ja, nettopp. Ja, men det er veldig... Det er lurt å bare ta det rett fram, liksom. Da går jeg litt sånn enkelt forbi, så ser jeg fine sko, sier jeg. Åh, ja. Det er så enkelt som det. Ja. Men hva er dresskoden nå for menn? Må man ha slips? Man må ikke ha slips, men jeg synes det kanskje det er en fordel om man har slips når man har innlegg. Altså når man skal opp på talerstolen, men det er en del som ikke har slips i salen. Ja. Dilemma. Nye rene joggesko eller... Joggesko. Eller skittende gåbordsko. Den er tricky. Mm. Hva sier du? Det synes jeg helt... Altså, jeg har ikke, fantasien har ikke strukket til å tenke at det går an å ha skittende gåbordsko. Mener du det? Nei. Gåbordsko, så nydelig at du sier det. Ikke, det pusser jo skoene sine, er du gæren. Er det ikke folk fra SV? De er jo der, de også. De er jo... Ja, jeg er enig i det. Folk fra SV, Jon, de har skittende joggesko. Ja, det er. Og noen av dem bruker til med donger i salen. Hva gjør du da? Nei, da tenker jeg at jeg er fra SV, tenker jeg. Tar du... Ja, men... Den ligner mest på den. Ja, vil du låne den... Nei, altså, jeg kan ikke bruke den på antrekket, da. Jeg kan ikke det. Du kan ikke klubbe ned... Jeg kan ikke klubbe ned... Ned med donger i buksa. Hva er det du kan klubbe ned? Ned med donger i buksa, var det du sa? Ja.